Brøk betyr bråk. Etter mange år som lærer så har jeg erfart at det er en del elever som sliter med fenomenet brøk. Og aller først vil jeg bare minne på om at matematikk er ikke noe annet enn et eget språk som skal bidra til å forenkle ting som vi driver med i hverdagen. Og brøk er ikke noe unntak. Det er bare en måte å forenkle ting på. Aller først så vil jeg at vi skal ta en titt på tastaturet til en kalkulator. Der er selvfølgelig de 10 siffrene fra 0 til 9. Og så har vi de 4 regnesymbolene, pluss, minus, gange og dele. Og i dag så vil jeg at vi skal ta et ekstra lite blikk på symbolet for å dele, som på mange kalkulatorer er en kombinasjon mellom de 2 prikkene og en brøkstrek. Og det er rett og slett fordi at brøkstreken, det er bare et annet symbol for å dele. Ja, 2 prikker som er stilt overfor hverandre, det vi i skriftspråk kaller kolon, men i matematikken så er det altså deletegn. Og så har vi altså brøkstrek som også kan brukes som deletegn. Det er akkurat som i kryssord. Det er flere alternative måter å skrive og på, for eksempel OG. Det kan du skrive AU, AU for eksempel, og ja, jeg kommer ikke på mer i farta, men hvis du har en kryssordordbok, så vil du se det at det er mange måter, mange forskjellige ord for det samme. Og i matematikken har vi altså 2 tegn for å dele. Prikkene og brøkstreken. Så utgangspunktet for brøk, det er at vi har noe som er helt, ja. Vi starter ikke med brøk når vi skal lære ungene matematikk. Vi starter ikke med deler, men vi starter med helheter. Men la oss nå tenke oss at han pappa skal briljere på kjøkkenet i dag sammen med en av ungene. Og det handler om å bake en skuffekake. En hel skuffekake. Vi fyller hele formen. Ok, jeg skal ikke bake fordi at jeg bor sør på strømmende svindyr. Så bakingen får dere ta dere av i Nord-Norge. Og hvis det er noen andre, så kan dere jo sende sørover. Ja, takk. Ok, så jeg begrenser meg til å tegne kaka. Og nå skal jeg tegne en hel skuffekake. Her har vi en hel skuffekake. Jevn og fin. Og hvis jeg skal si noe om hva jeg har tegnet, altså symbolisere det med matematikksymboler, så har jeg altså tegnet en hel skuffekake. Tallet 1. En hel skuffekake. Så er det sånn at for øyeblikket så bor jeg og Kari i lag, og vi ungene våre har flyttet hjemme for lenge siden. Så da er det jo sånn at vi har allerede blitt enige om at å dele, det er å sørge for at alle får likt. Ja. Så jeg tegner opp skuffekaka mi på nytt igjen, og den skal liksom være like stor. Jeg kunne jo ha sjekket her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den er allerede blitt for stor, men det spiller ingen rolle. Her har vi skuffekaka igjen. Og så tar jeg og så deler jeg den på midten, sånn som det der. Og når jeg valgte å dele den vannrett, så er det rett og slett for å illustrere at jeg har delt. Altså, det er jo nesten som en brøkstrek. Jeg har delt den i 2 deler. Jeg har delt kaka mi i 2 deler. Så hvis vi skriver det som en brøk, så er kaka delt i 2 deler. Og da er det sånn at Kari får 1 av de 2 delene, og den er fortsatt delt i 2 deler, og jeg får 1 av de 2 delene. Dette symbolet her, det har vi et navn på. 1 delt på 2. Hvis vi tar og skriver det på en kalkulator, 1, og så trykker vi på delesymbolet på kalkulatoren, og så trykker vi på 2, og så trykker vi på er lik, og da får vi sannsynligvis svaret 0,5. Så har vi jo uten å lære noen regler i det hele tatt om brøkregning,
så bruker vi kunnskapene som vi hadde fra barnehagen. Vi må ikke glemme det vi kan. Og da er det sånn at hvis vi tar en halv kake og øker med en halv kake til, så vet alle sammen at da har vi en hel kake. Det er ikke noe big news. Dette var den korte og forhåpentligvis ganske enkle versjonen av brøk, men vi tar det en gang til. Vi har altså en hel kake. Det symboliserer vi med matematikksymbolet 1. En hel kake. Og denne gangen så har vi en litt større familie. Vi er nå 2 voksne og 2 unger, men vi deler fortsatt likt. Og da kan vi dele sånn som det der. Selv om det ikke ser likt ut, så skal det selvfølgelig være likt. Og så er det sånn at vi har delt brøkstreket, og så delesymbolet. Vi har delt kaka i 4 deler nå. Og hvis vi skal skrive på her, så er det 1 av de 4 delene. Det er 1 av de 4 delene. Det er 1 av de 4 delene. Det er 1 av de 4 delene. Dette kan vi jo sjekke opp. Det er 1 av de 4 delene til mamma, 1 av de 4 delene til pappa, 1 av de 4 delene til Guro, og 1 av de 4 delene til Pelle. Så tar vi den ene delen hans pappa, og øker med mamma sin del, øker med Guro sin del, øker med Pelle sin del, og siden vi ser på tegninga at vi har 4 sånne deler, og hvis vi legger de 4 delene sammen, så har vi plutselig hele kaka. Nå bryr vi oss ikke om hvilke regler som gjelder når man skal plusse brøk. Nei, vi bruker vett og forstand, som sier det at hvis du har en hel kaka, deler den i 4 like store deler, og putter de delene sammen igjen, så står vi igjen med en hel kaka. Og så kan vi jo tenke at vi gjør det baklengs. Vi har en hel kaka, og så gir vi bort minus 1 av de 4 delene. Vi gir bort den delen der, borte vekk. Da trenger vi ikke å kunne noen matematikkregler for å vite hvor mye vi har igjen av kaka. 1, 2, 3. Vi har igjen 3 av de 4 delene. Hipp hurra! That's it. This is nok for today. Think a little bit about this. Hvis du har en unge som et barnebarn som strever med brøk, så go i gang. Gå i gang og bak kake. Eller steik pizza, den berømte pizzaen, og så videre, og så videre. Ja. La dem se at brøk ikke er noe hokus pokus, det er bare en måte, en enklere måte å beskrive ting fra dagliglivet på. Alternativet vil jo være å skrive jeg, altså ordet jeg, jeg, jeg har en, altså du skjønner tegninga, det blir alt for tungvint. Lykke til! Er det noe du lurer på? Send meg en melding eller noe sånt, så tar vi det derfra. Lykke til!